sto vedendo. Det var mindre rode på den här slaget än de andra. Man kollar på Mac. Sett om mot Matilda. Slaget där, nej. Jeg synes han også kan prøve å forsøke noen ganger med mindre ror. Ja. Men det er også for at det liksom har litt, som har litt bråttom å komme på den nye kanten. Ja. Kjøk og! Oi, det var inget. Ja. Her er vi med. Kjøk og, men det er litt mindre ror, Johan. Ja, jeg vet hva du mener. Kommer ned for å vinne lågt der på den nye. Ikke hopp! Du må ikke hoppe! Nei. For akkurat der du hopper, så har du ikke noe fremdrift i båten. Nei. Og da stopper du. Så mykere. Du kan dra den mykere ned. Ja, ja. Hoppe fremdeles, Johan!